Heimebane. Førsteinntrykk. Ny dramaserie fra NRK. Med Ane Dahl Torp og Jon Carew. Og mange flere. Et fotballag mister treneren sin, og en kvinnelig trener, spilt av Ane Dahl Torp, får muligheten til å ta over. History in the making. La meg skyte inn som en straffe rett i krysset at jeg blir veldig glad hvis du abonnerer på meg. Først vil jeg si at du trenger ikke å være interessert i fotball for å kunne like heimebane. Jeg tenker hele tiden at det er Heimdall, men det er han i Thor. Fotball er kanskje sentralt i handlinga, men det er en del underliggende ting som det egentlig dreier seg om. Nå har jeg bare sett 2 episoder, men så langt virker det som at heimebane handler mye om det å komme inn som ny minoritet og bli uglesett. Fordi hun er dame, ikke sant? Og fotball er jo noe mannsdominert sport. Damer i fotball liksom. Vi får servert en liten dose med sexisme, hersketeknikk, følelsen av å ha alle mot deg på et nytt sted. Ikke så veldig kult. Men det er jo innslag av det her foreldre som pusher unga sine veldig mye for å bli gode i sport. Stormannsgalskap, karriere versus familie. Det virker som det handler om ganske mange ting. Og det her er drama, det er ikke komedie. Som det er litt sånn lett komisk stemning innimellom da. Ane Dahl Torp spiller bra, men jeg kan ikke fatte og begripe hvorfor de måtte gi hun trønderdialekt. Hvorfor? Altså for mitt utrente trønderøre så høres det helt greit ut, men du er hele tiden klar over at hun gjør seg til, og i hvert fall jeg blir litt sånn distrahert av redselen for at hun skal si noe feil. Sånn der, synes det høres litt ut som hun glemmer seg et par ganger. Men igjen, det her kan være at dialekten hennes skal være litt utvannet. Kanskje hun har en litt sånn moderne form for trøndersk. Det har jeg nå hørt i hvert fall. Eller jeg tar bare feil. Kanskje det er dritbra. Jeg vet ikke. Jeg synes det er unødvendig. Det hadde ikke vært så vanskelig å skrive inn at hun prater østlandsk. Eller bokmål som jeg liker å kalle det. Marte? Uansett, hun spiller en ganske tøff karakter. Ei som ikke finner seg i noe dritt. Av den typen som kanskje kan bli sett på som en bitch. Men hvis menn er sånn, er de bare en go-getter. Am I right? Hun har til og med lagt seg til en litt annen gange, så hun spiller en rolle her med hele kroppen, kan du si. Så det er bare bra, liksom. Ellers liker jeg skuespillet til de andre også. Kanskje ikke helt overbevist over Jon Carew, men han er ikke skuespiller, han er fotballspiller, egentlig. Og jeg kjøper bare ikke karakteren hans helt 100% i hver scene. Men det her kan fint gå seg til, og det er at jeg er litt pirkete. Jeg liker karakteren hans i hvert fall, hvordan de har... Ja, jeg skal ikke si noe for å spoile. Ja, og så er det han der fyren som er sånn moralsk veggis, som er sammen med datteren til Ane Dahl Torp. Dere måtte gjøre veggisen sånn halvirriterende. Ja, jeg er spent på hvor de skal ta det. Det er flere ting i serien jeg er spent på hvordan det skal gå. Blant annet det, hva som er liksom... Ja, hvordan de skal ta det videre med han og hue og sånn. Skal ikke bable veldig mye mer. Jeg ser frem til neste episode. Jeg synes det er kult. Det er ganske underholdende. Du har lyst til å vite hva som skjer videre. Det ser fint ut. Det er de her dialektgreiene. Er litt sånn, vet ikke. Alt i alt virker det som det er steitsjebra. Ja, hvordan var jeg med den? Sikkert dårlig. Har du sett Heimebane? Har du tenkt å se Heimebane? Er du fotballfan? Er du kvinnefotballfan? Eller er du en av de som er sånn her, kvinnefotball, det er ikke fotball? Kommenter, abonner, like eller dislike.